Ja, ja. Ja, nei, men ikke, det var ikke bare kasifuglen jeg fant, det må jeg si. Jeg fikk også tatt et bilde jeg av verdens sjeldneste fugl. Kolibrien. Nei. En som er enda mindre. Bitte liten en. Oi, fuglen heter han. Jeg har bilder av han her tenkt å vise ham. Enda mindre enn kolibrien? Ja, det er bare 2 centimeter lang. Det er den der kan se bak furuene der oppe, fygeren der. Den der han. Furuene i Sahara? Nei, det er fra Kenya. Der er det en del furuere norske, kan dere se. Det er norske flagger og sånt. Det, oi, fuglen, 2 centimeter bare. Ja, det er. Men så ser du han har sånne testikler, så henger 9 centimeter ned forbi kroppen på han. Ei, det. Ja, sånn at hver gang han lander, så sier han oi, sier han. Ganske sige løger, altså. Det kan du si, ja. Ja. Det er ikke så ofte han lander, kan du si. Det blir bare en gang. Er det mange igjen av de der? Nei. Det er en buklanding, og så er det slutt. Og passer konsonantene nå? Ja, jeg gjorde det. Ja. Men det er en del huer igjen. Det er da. De spyger rundt der oppe huene og kikker. Hva heter de? De heter Oysan.